Hallo alle sammen. Hallo. Og velkommen tilbake. Hello. Til Forsa med Spillkontoret. Grunnen til at jeg og Charlotte sier Anne, snakker Anne hver gang, det fordi vi skal ha stafett. Oh yes. Ja, det var en smooth overgang. Så i dag er det sort mot rødt, jentene mot guttene, testosteron mot østrogen, hjerne mot muskler, skjønnhet mot udyr. Oh yes. Skal vi kjøre frem til startstreken? Figure out hvem det er. Så for dere som ser på, så står vi i dag på Outback Horizon Festival. Måten dette går på, det er et res som da går ut på motorveien som er dobbeltfeltet her, nedover hele der, til rundkjøringen her, og tilbake igjen. Man må kjøre i motsatt kjøreretning, så mot trafikken. Så kommer du tilbake til Horizon Festival, og da skal du rundt inn i festivalen, rundt teltet på høyre siden, og ut igjen, bytte med den andre. Og til sammen på et lag, så er det det blir tre byttinger, men fire legs. Eller fire... Kristoffer, kan du bare vise meg veien rundt? Der, skal vi ta et fellesrunde rundt teltet? Ja, jeg må vite hvor det går. Ok, greit. Følg... hva er det sånn som kjører foran rese for følgebil. Å... Følgebil. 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 Så dette er høyre siden, og så er det rundt teltet her. Og så er det noen brå svinger som du må takle etter hvert rundt, spesielt den der. Og så når du kommer ut igjen, så kjører du ut her, og her står neste mann og venter. Ok, da skal vi begynne eller, her, Chris? Si nei, vi kan si at neste mann står og venter her, som vi også begynner. Ja, stopp der da. Yes. Hei, Dan. Hei. Er alle innforstått med reglene? Ja, men jeg skal kjøre én gang, komme tilbake og bytte med Charlotte, og hun skal kjøre én gang, sant? That's it. Nei, og så skal hun bytte med deg, og så skal hun kjøre enda en gang, og så skal hun bytte med Charlotte, og så skal hun ta siste strekke. Ja, da må vi bare begynne nå. Fordi at jeg må ut og møte pappa om ikke alt for lenge, så sier hun bare, go, go, go! All right. Yes! Åja. Oh, da kjørte Linn. Var det... Vi er vint. Hva i huleste var det for et startskudd? Yes, sa hun. Og der gikk startskuddet. Hva i huleste? Må jeg bare stille meg spørsmålet på. Puff. Hørte ikke du ikke sa puff? Jeg hørte ikke at du sa puff. Jeg liker at når jeg kjørte opp til deg, du har jo sånn at du kan konkurrere mot andre, så kommer du opp som easy hos meg. Du kommer opp som hard hos meg. Er du i riktig felt nå, Linn? Ja, er du? Jeg tror jeg har en mye raskere bil. Hvorfor får du... dette er så urettferdig. Jeg tror det er motsatt vei med Dan og Charlotte, da. Ja, men det var jo ikke lite mye raskere du hadde heller, da. Ja, jeg sa ta den raskeste bilen du har, sa jeg. Nei, du sa ta en som er laget for asfalt. Nei, før det så sa jeg... Du sa ta den bilen du vil, sa du. Ja, det var det du sa. Jeg sa... Du sa ingenting om at det måtte være raskere. Nei, det jo, sa du ikke. Nei, det sa du ikke. Det sa jeg. Både meg og Charlotte hørte ta den bilen dere vil, og en gjerne som er laget for asfalt, så det trenger ikke være firehjulstrekker. Det var på slutten. Før det... Nei, men før det så hørte jeg ikke at du snakket om den raskeste bilen. Nei, nettopp. Der har vi sannheten kommet frem. Før det så sonet du meg ut. De blinker sånn med lysene! Ok, så... Jeg kjører i feil kjøreretning, for det var overregelen. Interessant. Hvordan går det, Linn? Leder vi? Knuser jo jeg tydeligvis Linn på dette strekket, i hvert fall. Ja. Ok. Men det går fint, det går fint. Jeg kjører mot Dan etterpå, så jeg skal klare å ta inn på altså, jeg vil ikke... Du tenker ikke å finne veien til... Au! Oh. Jeg vil ikke ha et... akkurat når vi skulle kjøre nå, så fikk jeg sånn her barn... hva det heter? Fine Step in here, rumor, oi, oi, something, something. Oi! Charlotte, ikke tenk på det. Rundkjøringen! Oh, treet! Skogen! Jeg er også i skogen litt, så det går helt fint. Ja, hva gjør dere på tilbake i festivalen, Dan? Har du deg noe Capri-Sone? Jeg har en Capri-Sone mens jeg ser på en live-map av nei. Dere som kjører. Ja, det ser jeg opp på nå. Oh, ja. Ok, ok, ok. Kom igjen, Linn! Krasj igjen nå! Ja, kjører langt ut av kartet. Ok, så jeg har rundkjøringen her. Det var ikke den mest gracefulle rundkjøringskjøring. Opps! Han, der var det en sving som jeg hadde der, men det får gå. Det er så greit at Dan kommer sikkert ikke til å finne veien til denne hovedveien her, så da kan jeg ta inn på den. Skal vi se, vent. Dette må ikke bli en sånn der... Feil veien, ja. Jeg skriker på Dan i episode. Så du hvor fort jeg så det? Oi, skal vi se, tre. Veldig bra. Jeg skal ikke skrike på deg, Dan. Lover. Kom igjen, Linn! Ja! Jeg pisker alle hestene som bor inne i denne hestetegnede bilen, som jeg tror er en Ferrari.
Men jeg vet ikke om spillet har lov til å ha. Hvilket merke er det som har en hest på seg, Lid? Det er jo Ferrari, men jeg vet liksom ikke om de har lov til å ha Ferrari i spillet. Har de det? Ah, ja. Nei, Forza har faktisk lov til det. De har betalt for alle rettighetene til alle bilene. Jeg vet ikke om det var en pony de hadde fått å stå sånn, eller hva det var for noe, men det var derfor jeg var litt usikker. Det er en fullblods hingst, Lin. Det er det, altså. Wolverine! Å, oh, kom igjen, Lin. Jeg er en fullblods hingst. Hvordan ligger han, Dan, på kartet du sitter og ser på? Nei, det ligger jo bra an da. Det ligger jo bra an. Meget bra an. Men jeg synes det er så urettferdig at du har en så mye raskere bil enn meg. Jeg beklager. Du skal få lov til å bytte neste løp. Jeg tror Charlotte har en mye raskere enn den, så det kommer nok til å... Charlotte, hvis du leser for meg på kartet nå, det er lenge til jeg skal svinge av høyre. Det stikker. Åh, okay. Shit! Oi, oi, oi. Det gikk jo midt i ølmarka. Jep. Men kanskje du sitter deg, sitter deg fast i noen buskass? Oi, jeg har kjørt for, jo, jeg har kjørt for langt. Jeg har kjørt jo ikke inn i en hovedinngangen, jeg. Åh, oh, yes. Åh, oh, yes. Den er liksom Charlotte, større, du må lese kart for meg. Ja, det er bare å fortsette. Ok, Dan. Jeg er inne i yes. festivalområdet. Jeg skal rundt før du kan begynne å kjøre. Ikke vær redd for å krasje i baken min, for å gi meg litt boost. Ja da, det var faktisk... Oi, jeg er... ja. Personen jeg ligner ikke på meg. Nå skal du ta neste til venstre. Høyre, ja, supert, supert. Og så er det til venstre etterpå. Åh, oh, shit! You go, boy! Åh, oh, shit! Jeg traff deg ikke i det hele tatt. Jo, litt. Kjør da! Ok, Chris. Jeg skal rett til høyre, sant? Ja. Venstre da, når du kommer ut. Hardt venstre. Jeg hører aldri på deg, Lin. Selvfølgelig må du høre på meg. Hei, Dan. Ah! Hun kjørte i riktig felt for seg. Det er ikke bra. Nei. Okay. Jo da, det er bare ut på motorveien. Nei, det var meg. Det var meg som... Ja, ja. Så du skal kjøre rundt hele we'll do. Feltet nå. Will do, Charlotte. Hello! Hello! Denne, denne. Ok, folkens. Du kan selvfølgelig sløyfe ørken når du skal inn til, til festival-siten. Kom igjen, Lin. Ja, ja. Bra, Dan. Du har en god ledelse, Dan. Ja da. Du har en god ledelse. Ok, kjør, Charlotte. Kjør. Ok, jeg kjører. Ja. Vi liker disse uoffisielle racene her. Hva svei det nå? Høyre? Høyre, ja. Høyre. Dette skulle vi gjort i GTA og tatt en race som ikke var en race, men som var i free roam. Free roam. Oi, oi, oi. Jeg har blitt litt langt ut i ørken her. Nå jakter hyenen på deg, Dan. Du er en sånn gazelle som driver oss og ser bak deg hele tiden, sånn. Det er en gazelle-lyd. Ok, Dan. Oh, Dan, du ligger bra. Jeg er her. Jeg ble tatt i fart, forresten. Lykke til, Dan. Åh, jeg fikk 1001 fans av å kjøre for fort. Nice. Betyr det at vi får flere abonnenter hvis jeg går ut og kjører for fort med bilen? Ja, oh, da. Shit. Det er det som kommer til å skje. Hvordan går det, Dan? Tar hun veldig innpå. Begynner jeg å lukte på den? Da ble jeg tatt i fart. Are you speeding? Oh, shit. Det er bra. I'm coming for you. Du bør kjøre i høyre felt. Jeg kjører i høyre felt. Ja da, hun gjør det. Hun gjør det. Du bør krasje i noe. Hun tar inn på deg, altså, Dan. Neida. Du trenger en god runding, god turnabout her borte. Turnabout. Nå ser jeg til og med prikken din her. Oi. Hva sa du nå? Hva sa hun? Jeg ser prikken din på kartet. Er du ute med pikk? Can you see my... Oi, oi! Snu, Dan! Åh, Dan, du står i god! Du står i god! Åh, jeg krasjet rett i et tre. Åh, nei! Yes! Charlotte! Jeg har byttet bil! Shit, og Dan! Åh, shit, og Dan! Men hva gjør jeg da, når folk har nye biler? Åh, shit, der så jeg Charlotte. Du kan bytte neste gang du kommer. Du må kjøre så de hestene dine griper. Shit, og Dan! Nei, du fikk litt der. Det at du hadde høy... Nå kommer en brå høyresing. Pass på. Hallo! Jeg lukter deg! Jeg lukter eideblod! Ja! Hun lukter på taken din! Dan! Kjør, Dan! My taco! Not my taco, man! Skal jeg også bytte bil for neste gang? Charlotte, du trenger kun bare kjøre akkurat sånn mediocre. Jeg prøver å bytte bil. For du kommer til å være her sikkert... Jeg prøver å bytte bil. 30 sekunder før han uansett. På den farten som det er. Ja, men jeg... Det er urettferdig. Jeg må få meg inn om bilet, da. Dan, dette klarer du. Kjør på. Det var equal akkurat denne runden her, for jeg hadde en skikkelig bil i forhold til konsolen. Akkurat denne runden, men så byttet du. Det får ikke Dan gjort. Nei, det er ikke det. Han har ikke bedre biler. Hola! Nei! Ja da. Charlotte bare... Nei! Dan!
Ja, dette klarer du. Dette klarer du. Okay. Jeg liker ikke at det blir litt sånn... Håper Østermann min klarer, klarer dette her nå. Du må gi meg en lyd hvis jeg skal svinge til høyre. Neste til høyre, Dan. Han er ganske bra. Sinnssykt bra. To jeg ville svingt, jeg ville svingt allerede nå, Dan. Utover mot ørkenen. Ute i ørken, men det er jo trær der. Han har ikke lov å bryte ut av feltet. Selvfølgelig har du lov til det. Du skal jo ligge i motsatt kjørefelt. Det var regelen. Ja, men ikke hele mot... Du kan jo kjøre over ørken til du kommer ut der. Kjør ut av den. Kjør ut av den. Var ikke reglene at du måtte ligge i... Når du er på... Når du er på motorveien. Oi, altså du må ikke kjøre inn der, altså? Nei. Det var dumme meg for å følge regler. Charlotte, du tar dette her. Jeg sa det ikke også. Jeg ligger på hodet. Charlotte! Nydelig, Charlotte. Jeg kommer! Treff hullet nå. Ja! Da er det først! Åh, jeg skulle inn der. Sorry, unnskyld. Dan. Dette klarer du. Kom igjen, rundt deg. Hvor kjører den inngangen til? Høyre. Du kjører feil vei. Dan? Ja, jeg prøver å snu. Ja, kjør rett frem når du har snudd. Det er tydelig at, det er øvelsen din på å treffe høyre. Åpninger er bedre enn Linds. Nei, Charlotte. Ja! Det var ingen åpning der, det er vegg. Charlotte, ser du da nå? Ser du da? Ja, du skal ja, venstre, ikke høyre. Så jeg kjørte helt feil vei. Ja, men du skal venstre igjen nå, Charlotte, med en gang. Ja. Der kom Charlotte. Åh, oh, shit. Jeg vet ikke om jeg var bra å ta denne bilen her. Jeg sledde ut hele tiden. Det går bra, Charlotte. Kom an, Chris. Kom an! Og så husker du skarp høyre nå. Skarp høyre. Ja. Havnet du inn i åpningen? Jeg havnet inn i åpningen. Ok. Jeg klarte meg fint. Jeg har en rask bil nå, men det kommer alt an på. Jeg må ikke krasje nå. Åh, shit, jeg fikk en god ledelse der. Hun har enda ikke byttet den. Jo da. Ok, kjør. Oh. Nei, Linn. Nå begynner hun. Slå deg. Jeg kommer ikke vekk! Det er ingenting som er gøyere enn å slå til hisse. Det er bare så mysig. Det er snop på garn, det. Snop på garn, faktisk. Nå er du cirka halvveis til rundkjøringen, Chris. Ja, vi må komme tilbake. Jeg fikk new personal best på den speedtrappen der. Åh, så drit. Han ligger så sinnssykt langt foran. Åh, jeg messet det så opp. Ja, men det går bra. Du tar det igjen neste. Det går ikke bra, Charlotte. New barn. Fine rumor. Lil, ikke prøv deg denne gangen. Jeg vet du klarte å finne den forrige gang, men ikke denne gangen. Altså, en av ti ganger så klarer jeg å finne denne barn-greien. Max, kanskje 0,5. Spin for a prize. Da har jeg tid. Ja. Du har tid. Hæ? Men jeg vet ikke om du ville... Åh, det var så gøy! Nei! Åh, jeg slider også ut. Jeg glemmer Charlotte, den der. Charlotte, hvordan er min speed nå i forhold til Charlotte Kristoffersen som beveger seg? Nå er jeg jo i rundkjøring, så nå er jeg ganske i ro, men... Ja, nå er Charlotte cirka halvveis. Ja, nå er Linn cirka halvveis til rundkjøringen. Jeg har så rask bil. Jeg flyr. Snuser dette her. Åpner jeg dørene nå, så letter jeg. Bare sier det. Dan, du må forresten rygge tilbake. Nei, men jeg kommer jo i mål nå. Hva er det du kommer i mål? Nei, altså det er ikke en bytting til. Nei. Jo. Jeg har bare kjørt en runde. Jo, det er Dan som skal ta siste runden. Ja, stemmer det. Så det er masse tid til F this up, baby. Åh, shit, Dan! Jeg trodde dette var siste. Jeg trodde vi var i mål. Åh, du trodde vi hadde seieren. Helt absolutt. Oh my gosh. Jeg må bare kjøre på for å klare å... Jeg må bare si, denne gangen vet hvor inngangen er. Dan, vi guttene, vi vet alltid hvor inngangen er. No. Altså, vi vet hvor inngangen til festivalen er. Am I right, Dan? Festivalen? Hell yeah! The Outback Festival. Kom igjen, Linn! Jeg er ikke så langt bak. Jeg er 30 sekunder bak. 45, kanskje. Har du kommet til rundkjøringen enda? Jeg har snudd. Jeg holder på å krasje. Eller jeg krasjet, men jeg bare byttet lakk med han. Skjøtte? Jeg byttet ikke hele fronten. Kan du bestemme at jeg må komme tilbake? Ja. Oi. Nei, jeg kjørte alt for langt. Dan, jeg er på siden av festivalen. Yes! Jeg kommer ikke så veldig langt. Kjør til høyre. Kjør ned bare rundt på høyre siden der. Nei. Dan. Chris. Dan, jeg spinner i ødemarken. Charlotte, leser du kart for meg? Jeg har ikke en skogsbil. Jeg bare fortsetter rett frem. Jeg vil kjøre av litt etter der som du kjørte av. Hvis du skjønner. Yeah. Ikke der som hovedveien synger inn til festivalen. Shit, Dan. Jeg kommer nå. Jeg kommer. Før jeg kommer. Er du kommet inn i festivalen nå? Jeg sleder.
Ja. Og nå har han kommet inn i festivalen. Okay. Charlotte, hvor vi skal begynne fra da? Begge to står jo feil, Charlotte. Hvor har jeg kommet her da? Du juks. Det er her vi skal. Her nei, det går bra. Nei, det er jo ikke det. Hva? Kjør! Drit. Jo, Charlotte har rett. Det er der hun står. Charlotte, du leser for meg, sant? Kjør da, kjør. Jeg leser for deg. Da sto jo jeg mer rett enn deg, Charlotte. Dan! Kan jeg svinge av snart? Bevis det heller med... Lite stykke til. Okay. Drit, altså! Du var langt foran meg, Chris. Shit, jeg var så langt foran deg, Linn. Det går fint. Jeg har bare akkurat byttet. Dan, dette klarer du. Du må rundt den festivalen og tulle seg inn, krasje i litt gjerder og i litt sånn festivaldeltagere. Nå kan du snart begynne å tenke på å ta til høyre. Dan. Oh, shit! Dan, du kjørte feil! Å nei, har jeg kjørt feil? Nei, kjør! Nei, det er der ikke! Det er ikke motorveien venstre! Ok, Elaine. Hvor skal jeg henne, Chris? Der, du er på motorveien nå! Rett til venstre for deg! Jeg har du motorveien din! Nei, feil vei! Du må snu og kjøre tilbake! Du sa det var feil, så ble det for rett! Ja, men du begynte jo inn på en sidevei. Ja, jeg trodde du mente at dette var sideveien. Nei. Å nei, kom igjen, Elaine! Kom igjen, Elaine! Bommet hun. Come on! Shimon! Du har samme dårlig bil som i sted, Udan. Jeg har samme dårlig bil som i sted, baby. Har Charlotte begynt å kjøre? Å nei, de har ikke byttet denne. De har ikke byttet denne, Dan. Dan, dette kommer du til å klare på. Kom igjen, Lynn! Men dette er jo samme forspang som hadde tidligere. Nei, jeg tror vi har bedre forspang denne gangen. Så, har vi? Er du sikker på det? Ja, men alt som reddet oss siste gang var at Charlotte hadde et krasj der. Så jeg, hvis hun kjører helt plettfritt, så kommer dette til å bli... Positive tanker. Dan, nå kjører du forbi en sånn der fotoboks. Oh yeah, baby! Kjørte du fort forbi han? Jeg kjørte fort forbi han, baby. Charlotte, du kan kjøre om 3, 2, 1. Kjør! Yeah. Og Dan, de bytter. Ok, i gang! Og rød bil kommer! Dritt at jeg bommet på den, altså. Det var et helt minutt sikkert jeg bare slapset rundt på utsiden. Dan, du ligger så langt foran. Altså, hun begynte, og du er snart ved rundkjøringen. Shit, jeg er så flink. Nå kommer det en høyre sving. Så den er ikke så veldig bra, så hold opp hastigheten. Ok, jeg er på veien. Jeg kan ikke til en bil. Jeg er fortsatt på veien. For the lols! Og så bra, bra venstre sving, da. Ok. Klarte du det, Dan? Jeg brukte en bil til å bremse opp litt. Ja. Å, så bra, Dan. Du er så flink. Jeg bruker Dan, omgivelsene mine. Dan, hun er i en annen tidszone enn deg. Altså... Du, hun er i en annen tidszone. Nå kommer rundkjøringen, sant? Smooth and silky boy. Come on. Smooth, just like a silka. Okay, jeg må bare ikke krasje. Dan, dette klarer vi. Nå kommer det fotoboks, Charlotte. Smil! Ta det litt sent inn i her. Nydelig, Dan. Nå! Gampen! Gampen i vann, Dan! Kjør, Dan! Charlotte, krasj i Dan. En tempo-gigante! Nå kommer det brå sving til høyre, Dan. Jeg tror kanskje det går mer dårlig ut av meg enn han. Det vet man ikke. Det er 50-50. Vi tar på uansett om du ikke kjører igjen eller ikke. Kom, du møter han bort i svingen nå. Du treffer han. Du møter hun ikke her i svingen. Kom igjen, treff han! Nei, det var gjerne der. Stein, betongvern, for å si det sånn. Hashtag betongvern. Ja. Nei, men good game, guys. Du, slutt nå. Nei, jeg skal fortsatt klare dette. Hva er det for en team? Jeg gir deg opp, ikke lov. Jeg bare spretter champagne på gutta, så tar jeg... Det er vel heller en utsyking for Dan at han tror han har vunnet. Charlotte bare begynner... Nei, Linn begynner bare på afterparty med oss gutta før Charlotte kommer i mål. Det er team, vet du. Jeg skal holde champagneglaset klar til deg, Charlotte. Sammen med en god dose taper... Jeg tror du skulle si tapas. Jeg liker når Charlotte sier nei. Og når hun står i ro ved rundkjøringen. Shut up. Ikke ta første til høyre. Du skal ikke ut der. Nei. Dan? Ikke der, jeg skal der. Jeg klarer det. Du må ta av nå, Charlotte. Du må kjøre til høyre nå. De overvelmer mikrofonen. Det er de som måter som prøver å vinne på. Likte du å kjøre gjennom ørken? Du har ganske god bil på å kjøre ørken, sant? Ja, jeg er best på å kjøre. Ut på høyre, ut til høyre, Dan. Nei. Jo, nei. Det er jo der. Nei. Ok, you missed your chance, Dan. Du er så stig. Dan, nå skal du begynne å tenke ut mot høyre. Nå, for eksempel. Du får høyre. Det til. Han tuller det til. Yeah, baby. Dette klarer du, Dan. Oh shit, han hopper, altså han flyr mer enn han kjører. Brems ned nå, begynn å bremse ned, bremse ned. Mer venstre, Dan. Og så inn, smooth like a silk. Rett! Åh! Stop! Det er victory left, dude! Dude, nå kommer jeg med flagget til deg, og så leverer jeg den i hånden din. Jeg bare bruker sidene her til å bremse litt opp og sånn.
Håtan! Dette klarer vi! Dette klarer vi! En til! Du skal inn hele veien her frem. Dan, nydelig. Nydelig, broren. Good game, guys. Nydelig. Smooth shirt, ass. Just like a fool. Hvorfor hører ikke vi nå Charlotte? Hun bare... Opp til høyre, Charlotte. Up into the høyre. Hun kommer nå. Kjør rett frem nå. Rakt frem. Litt forsiktig nå. Ja. Ja, veldig bra. Veldig bra. Rett frem, kjerke. Denne gangen traff jeg rett på. Så bra. Rett i skrotet. Ja, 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 ja. Ro ned da. Ro ned. Dan, dette var lekent gjort. Lekent gjort, Dan! Yes. Du, jeg har koset meg, selv om jeg tappte. Jeg vet ikke hvor Charlotte ble av. Men... Neste gang så skal vi kjøre en til relay race. Og da skal vi kjøre en litt mer out and about-bane, for å si det sånn. Og da kan alle få beskjed... Jeg fullførte! Jeg er i mål! Det er en fyr som klapper kjempe her, da, Charlotte. Oh, yes. Really it's all for me! It's all for me! Tusen hjertelig takk for at du så på denne tåpelige Forza-videoen. Charlotte trenger å ta ut litt aggresjon, som vanlig. Oh, yes. Mm-hmm. Der er en drone! Jeg så en drone! Mm. Drone. Ja. Nice. I did. Ha det! Tusen takk for at du så på. Ha det bra! Ha det. Bye! Bye!